There's no one else like Jesus. Jesus, there's no one else like He. Yeah, there's no one else like Jesus. Jesus, Hakuna Hakuna. Etter en 9 timer lang flytur fra England, lander vi endelig i Nairobi, hovedstaden i Kenya, tidlig torsdag morgen. Jeg og Audun reiser i følge med et team fra London. Hovedmålet med turen å sette i stand et hjem for gatebarn i byen Nakuru. Andy, som dere ser til venstre, turleder og har vært i Kenya flere ganger før. Tre av de ungdommene vi har med i reisefølget medlemmer av den berykta London-gjengen SUK. Andy har tatt dem med for å gi dem et innblikk i en litt annen virkelighet enn den de møter til daglig i London. Kenya, we're in Kenya. No, here. Life-changing experience for all of us. Resten av reisefølget består stort sett av unge kristne folk fra England. Jenta i forsetet heter Tanya. Hun også fra London. Hun har allerede vært her i flere uker, og skal til sammen være her 3 måneder for å hjelpe til med prosjektene vi har kommet for å se på. Til å begynne med ser ikke Nairobi ut til å være så veldig forskjellig fra en annen europeisk by. Men etter hvert som vi kjører videre ser vi at bygningene forandrer seg. Det blir dårligere og dårligere. Snart det bare blikkskure å se på alle kanter. Dette Kibera-slummen, det største slumområdet i hele Afrika. Omtrent 1 million mennesker bor her på dette 2,5 kvadratkilometer store området. Åpen kloakk, mangel på rent vann og svært høy befolkningstetthet gjør stedet til en yngleplass for mange slags sykdommer. Man regner med at over 40% av befolkningen i Kibera-slummen har HIV. Fattigdom det som driver folk til å bo på et sånt sted, og som holder dem fanget der. Fattigdommen fører også med seg alvorlig kriminalitet. Det livsfarlig å bevege seg inn i slummen uten å ha med seg sikkerhetsfaktor. Derfor stopper vi ikke bilen før vi har kommet oss ut av området. How many days of the week do you go for school? 300 what? No, it costs £2 to go to school, and my friends here can't go to school because their parents don't have enough money. Alright. That's £2, right? These lot can get an education with £2. This place isn't very safe. What's your name? Hey, little man, thanks very much. Huh? Jambo. Felix. He looks, you know what he looks like? He looks like Max's little nephew. Yeah, Malachi. Little Malachi. Malachi. Yeah. He looks like Malachi. What's your name? Yo, Spuddy. Michael? Turen går videre i retning byen Nakuru. Vi kjører Matatu. Dette det lokale navnet på de mange minibussene veiene her fulle av. Disse rullende dødsfellene dårlig rykte ikke helt ufortjent. Denne bilen vil aldri komme seg gjennom en norsk EU-kontroll. Hvorfor vi her nå? Hvorfor det stoppet? Nå vi tomme for bensin. Vi midt ut på savannen, eller hva det heter, her i Kenya.
jeg kanskje kunne gjøre noe. Jeg må nok fly og fikse noe bensin, mens jeg tar meg en røyk og kaffe det arrestert for. Kanskje. Der borte går bensinmannen der. Jeg tror den har lang vei å gå. Etter hvert kommer den andre bilen til unnsetning, og snart vi på veien igjen. Jeg ikke helt sikker på om det en god ting. Vi kjører på. På hver side av setet jeg sitter på, det svære kikkehull ned til bakken. Dekk og fjæringer så utslitte at det kjennes ut som bilen knekker sammen hver gang bilen kjører på en hump. Og dem det mange av. Jeg humper litt her da. Veiene på ingen måte bedre enn bilene, og når vi endelig begynner å vende oss til alt støvet, smellinga og humpinga, hører vi plutselig et smell og bråstopper. Det som har skjedd nå at takrinna med all bagasjen har dettet av fordi vi kjørte den under den for lav bom. Utrolig nok kom vi fram til hotellet til slutt. En drøye 10 timer etter at flyet vårt landet. Den neste dagen begynner med en kort briefing fra Andy. What we're doing, we're going to help set up the launch of a home for Streets and Street Kids. So we're going to go out, we're going to buy some beds, we're going to buy some paint, and we're going to start doing up this house. Første stopp hos den lokale møbelsnekkeren. Skal vi kjøpe senger og være i huset her? Som vi skal bygge? Det fortsatt flere dager til guttene skal flytte inn. Men ettersom det snakk om håndlagde senger, gjelder det å bestille i god tid på forhånd. Neste stopp supermarkedet. Her prøver vi å finne en ball som vi kan ta med oss til parken. Parken i Nakuru det stedet der vi skal få møte gatebarna for aller første gang. Vi trenger ikke lete lenge. Allerede ved inngangen til parken blir vi møtt av en gjeng blide og nysgjerrige gutter. Alle har lyst til å vise seg litt fram så fort de ser at jeg har et kamera med. De guttene vi ser her bare noen få av Nakurus nesten 500 gatebarn. Noen av dem har rømt hjemmefra, ofte med god grunn. Andre har aldri hatt et hjem. Flaskene de går rundt med fylt med lim. Så å si alle gatebarna sniffer lim. Disse barna har absolutt ingenting. Ingen foreldre som bryr seg. Ikke noe sted å sove natta. Ingenting annet enn de fillete klærne de går i. Og limflaskene. Det slett ikke sikkert barna har fått i seg noe mat de siste dagene. Derfor har vi med oss noen poser med mat og drikke som vi deler ut. Det viser seg å være veldig populært. Vi har en brødbit til hver. Men etter hvert som gateguttene oppdager at det ikke er nok drikke til alle, begynner situasjonen å komme ut av kontroll. En av de største guttene finner fram en pinne og begynner å slå til de mindre guttene for å få dem til å roe seg. Ingenting kunne ha motivert oss mer for det arbeidet som lå foran enn det vi så i den parken den dagen.